Velkommen til Safer Internet Day 2018. Her står jeg sammen med Thomas Hepsø fra Medietilsynet. Takk for det. Og her Nelly da, som leder for hjelpelinja, Kors på halsen. Og Nelly, du skal jo være ordstyrer I dag. Du skal lede oss gjennom arrangementet. Si litt. Ja, jeg vil først starte med litt sånn praktiske ting. Det må vi jo. Hvis en eller annen alarm skulle gå, eller vi har behov for å evakuere, så det to utganger på hver side av lokalet. Så da vet vi at vi alle sammen går ut der. De fleste av dere har kanskje fått beskjed om at det toalett I underetasjen her. Det vil bli servert lunsj ut på dagen her. Hvis dere aktive I sosiale medier, så det fint om dere bruker hashtag eller emneknagg SID2018. Se for Internet Day. Det en internasjonal markering. Det markeres I over 120 land. Det markeres hvert eneste år. Og vi jobber jo, og den markeringen handler jo om hvordan vi skal trygge barn og unge. Og derfor vi veldig glad I dag for å ha kulturminister Trine Skei Grande til å åpne årets Safe for Internet Day. Så velkommen. Det å være ung I dag jo å ha en fantastisk informasjonsverden, bare noen fingertrykk unna deg. Jeg ser at det en sånn ung delegasjon her, så nå skal jeg fortelle dere noe rart. Når jeg var på deres alder, så var det vi brukte å ønske oss til jul, I hvert fall noen, det var Guinness Book of Records. Man kan lure på hvorfor et ølmerke laget en oversikt over verdensrekorder. Grunnen til at Guinness gjorde det, var at det fikk ned antall slåsskamper I baren de drev. Fordi at folk begynte å krangle om hvem, hvor lang den lengste mannen var, hvor tung den tyngste dama var, og så videre og så videre. Så derfor så gikk da ølmerket Guinness til å lage en rekordbok over verdensrekorder for å få ned antall slåsskamper I egne barer. Det var grunnen til at Guinness Book of Records fantes. Nå finnes all den informasjonen med et enkelt Google-søk unna på den mobiltelefonen alle sammen har I lomma. Jeg vet ikke om det fører til færre slåsskamper på Guinness sine barer, men det gir et lite perspektiv på hvor mye informasjon nærmere oss enn annen. Det gir selvfølgelig fantastiske muligheter. Det en informasjonsverden som døgnåpen, den finnes overalt, og det noe du lurer på, så det bare noen tastetrykk unna. Og det påvirker ikke bare puben. Det påvirker klasserommene våre, det påvirker medievanene våre, det påvirker hvordan vi blir venner, og det hvordan det å leve forskjellige liv. Vi vet aldri hvordan dette informasjonssamfunnet kommer til å påvirke oss, vi vet bare at det bruk kommer til å påvirke oss. Og vi møtte som bilde på det, det var at han ingeniøren som bygde Brooklyn Bridge I New York. Den veldig stor. Den var I hvert fall kjempestor når den ble bygd. Og han fikk masse kritikk for at han laget en alt for stor bru mellom Manhattan og Brooklyn. Og da sa han, nei da. Jeg tror at I fremtiden så kommer alle som bor på Manhattan til å ha egen hest. Og han fikk på en måte rett, men også feil. Så sånn kommer vi også til å forutse hvordan digitaliseringen påvirker samfunnet vårt, men det kommer til å påvirke samfunnet vårt uten at vi helt vet hva det betyr. Fordi at digitaliseringen kommer til å påvirke hvem og definere hvem vi mer, og vi kommer til å bli mye mer digital på alle områder. Men vi lever fortsatt I en virkelig analog verden. Det fortsatt her vi og det fortsatt her ungene ungene våre og det fortsatt her man blir lei seg, og det her man blir glad, og det her man lærer å mestre ting. Og den her verden vi faktisk I. Og det derfor vi her I dag, og det derfor den her dagen markeres I 120 land. Og det vi skal ha fokus på, det handler om hvordan vi skal være trygge sammen, hvordan vi skal hjelpe, alle dem som har gode og dårlige opplevelser I møte på nettet. Og skal vi lykkes,
så må vi aldri på en måte gi opp den der kampen om å helt tatt bli bedre på å takle de digitale utfordringene vi står overfor. For nettet og teknologien kommer til å være en del av fremtiden vår, og da skal vi gjøre det til noe positivt og flytte makt til folk selv. Fordi at det digitale verden gir en enorm mulighet til å spre makt, og sørge for at informasjon blir spredd, og sørge for å fjerne klasseskiller i et fremtidig samfunn. Jeg kan komme en liten historie til meg. Når Venstre ble stiftet for over 130 år siden, så var den første store reformen var en skolereform, der alle skulle lære seg å lese og skrive og rekten, lære seg kunst og kultur og naturfag. Det var kjemperadikalt på den tiden. Og tenk dere det, du tar barn ut av produktivt arbeid som ga mat på bordet, for å sette dem på skolebenken, for å lære dem å lese og skrive og rekne noe de aldri skulle bruke i jobben sin. Og så lærer de musikk. Tenk dere å være foreldre på 1880-tallet, og for å se om at ungene dine ikke fikk lov til å jobbe, som ga dem mat, for at de skulle på skolen og lære seg musikk. Men det de gjorde, det var at det myndiggjorde folk. Folk kunne lese aviser, de kunne skrive et leserinnlegg, de kunne forhandle lønna si, for det klarer de å rekne ut. De kunne forhandle leiekontrakten, de kunne skrive leiekontrakt, de kunne skrive arbeidskontrakt. Og kulturkunnskapen var ut så mye at du hadde et dannelsesnivå som gjorde at det ikke var en elite som kunne dupere deg. Du kunne såpass mye at du kunne si hva du likte og ikke likte selv. Det handler om myndiggjøring av mennesker. La folk være borgere og deltakere i et samfunn. I dag står vi foran en digital revolusjon. Det å gjøre folk i stand til å finne ut hva som er god og dårlig kunnskap. Hva som er fakta og hva som er fake news. Det å finne ut hva det er som er et argument og hva det er som er mobbing. Det å klare å skille alle de tingene kan være det nye klasseskillet. Og dette er den nye informasjonskampen om å gjøre folk til myndige borgere som kan delta i samfunnet, som kan bruke teknologien rundt seg, og som ikke blir herset av teknologien, men som bruker den for å være aktive borgere. Det er det dette jeg snakker om. For dette er en kjempemulighet til å gi unger makt over eget liv, men det er også en mulighet til å undergrave demokratiet våre med fake news. Det er også en mulighet til å mobbe folk, sånn som det har vært i den analoge verden. Det er en mulighet for å trakassere, og det er en mulighet for å spre ondskap på nettet, som vi må sørge for at alle blir vaksinert fra. Og på samme måte som skolen for 130 år siden var den beste vaksine mot totalitære stater, for at borgere skal ha makt over eget liv, for at folk skal bli myndiggjort, så er den kampen for å gjøre digitaliseringen på en bra måte, som gjør at vi kan føre makt ned til folk, det er dagens store reform som må gjøres. Og da må vi også sørge for å gi råd til unger de dagene, det er de mørke dagene, når du møter dem. Og gjøre at det som er negativt på nettet ikke skjer. Og da synes jeg det er veldig gjevt at det er så mange her i dag, av helsesøstre, lærere, miljøarbeidere, frivillige, og du skal heller ikke undervurdere tanter, som jo er en av det viktigste i verden, og mammaer og pappaer, som er villige til å gjøre den jobben sammen med skolen vår. Så dere som er her, dere representerer tryggheten til unga. Tryggheten som handler om å gi dem det grunnlaget som gjør at de skal fikse de utfordringene de står overfor. Og det beste verktøyene vi har er kunnskap. Ruste alle til å være klar på hvordan de skal bruke det nye informasjonssamfunnet. Vi håper jo at vi skal ha et samfunn der vi ikke har negative opplevelser på nettet, men at vi faktisk bruker informasjonssamfunnet til å bygge sterke, aktive borgere som deltar i debatten og er med på å forme samfunnet og formere makt til seg. Så dette er en kjempeviktig del. Dette er dannelseskampen fra 2017. Dette er en av de viktigste grepene vi gjør fremover for å bygge demokratiet våre, bygge borgere som kan være med og aktivt være med og styre samfunnet rundt seg. Men da må vi ha kunnskap nok til å sørge for at nettet ikke blir brukt til mobbing og trakassering,
men vi brukte å spre god kunnskap, sånn som Guinness rekordbok prøvde for å hindre slåss på pubba. Så lykke til med dagen I dag. Kjempeviktig jobb. Jeg får ikke være med på alt, det beklager jeg, men jeg hadde veldig lyst til å komme her til dere I dag og si at dette en kjempeviktig jobb dere gjør fremover. Så lykke til. Tusen takk til statsråden for en utrolig bra innledning på denne store dagen. Nå skal vi ta imot Medietilsynets nye direktør. Hun har vært konserndirektør I Amedia. Hun har vært daglig leder I Nasjonen og programdirektør I NRK. Hun har tatt over roret I Medietilsynet og skal lede arbeidet I tiden fremover. Og hun skal lede arbeidet knyttet til det med kritisk medieforståelse, falske nyheter og trygghet for barn og unge på digitale medier. I dag skal hun legge frem nye funn fra Medietilsynets barn- og medierundersøkelsen 2018. Ta vel imot Mari Velsand. I dag, som Trine var inne på, så lever de aller fleste barn og unge en stor del av livet sitt. Ja, I virkeligheten, men også på skjerm. Samværet deres jo på mange måter blitt digitalisert, og det kan vi vel si at det på godt og vondt. De kommuniserer, de spiller, de leker, lytter, leser og lærer på nett. Og for de aller fleste så jo dette heldigvis positive opplevelser. Men for noen så nettet også et sted der de opplever mobbing, trusler, utestengelser eller press om å gjøre noe de egentlig ikke vil. Den der har vi vel alle på fanget eller I lommen eller veldig tett ved store deler av døgnet. Og det var jo smarttelefonen som for alvor åpnet den digitale inngangsdøren for de fleste av oss. Her har vi all verdens uendelige muligheter for å kommunisere. Vi kan gjøre det aller meste. Vi kan finne ut av ting ved et tastetrykk. Og vi gjør det meste, de aller fleste steder, hele tiden på telefon. Så godt som alle barn og unge har en smarttelefon, som dere ser her. Nesten 95% av norske 9-18-åringer har en smarttelefon, viser tall fra vår nye barn- og medieundersøkelse nå fra 2018. Og det jo der mye av den digitale aktiviteten foregår. For oss I Medietilsynet barn og unges mediebruk og det vi liker å kalle kritisk medieforståelse, prioriterte arbeidsområder. Altså det å jobbe for å gi barn og unge den kunnskapen og innsikten som de trenger for å kunne bruke nettet på en klok og bevisst måte. Og det oppdraget det handler ikke bare om å hindre at barn ser eller opplever noe skadelig. Det jo også en del av det å beskytte. Men det handler like mye om barn og unges rett til informasjon, og om å bidra til at de utvikler seg til bevisste mediebrukere. Innsikt og kunnskap jo også viktig for oss I den grad at vi må vite mest mulig om hvordan barn og unge bruker digitale medier. Og derfor så har Medietilsynet annet hvert år, helt tilbake igjen fra 2003, gjort en stor undersøkelse om barn og unges digitale mediebruk. Og også om foreldrenes oppfattelse av det samme. Undersøkelsen oppfatter mange sider av barn og unges digitale liv, og 2018-undersøkelsen den største som vi noen gang har gjort. Det over 5000 barn og unge fra 9 til 18 år som har svart, og 2200 foreldre. Så dette et stort materiale som gir oss mye innsikt om barn og unges digitale liv. Og heldigvis for de aller fleste så nettet bundet med positive opplevelser, men en god del har også vonde erfaringer på nett,
og det ser vi av tallene fra vår undersøkelse. Det kan handle om at en del er ugreie med andre, at de krangler på chat eller på spill, eller det kan være at barna selv utsetter noen for mobbing eller utestengelse, eller press til å gjøre noe man egentlig ikke vil. Jeg sendte et bilde til en gutt. Jeg var veldig lettkledd. Så skulle jeg komme på skolen og se den gjengen han var i. Jeg følte meg ekkel, og jeg følte meg dum, og jeg følte meg lurt. Til meg så har de skrevet at jeg stygg, at alle er bare fake mot meg, hva det jeg tror jeg er. Tynne lår, tynne midjer og den perfekte kroppen. Jeg føler at jeg må forbedre meg. På sosiale medier så blir det så viktig. Men det jo ikke det. For du jo ikke glemt. Du ikke utenfor. Men det føles sånn. Så litt til tallene. I vår nye undersøkelse så spør vi jo blant annet om barn og unge har opplevd noe negativt på nett. Og da svarer 28%, og da snakker vi fortsatt da i hele gruppen, alderen 9-18 år, at de en eller annen gang har opplevd at noen har vært slemme med dem eller mobbet dem på internett, spill eller mobil. Så det 8% som har vært utsatt for dette på ukentlig eller månedlig basis. Og det kanskje det viktigste tallet å ta utgangspunkt i, for det da de som ikke bare en eller annen gang, men mer jevnlig blir utsatt for dette. Og så det sånn at det flere gutter enn jenter som sier at de utsettes for ubehagelige opplevelser. Og det flere gutter som sier at de opplever dette nå enn for 2 år tilbake igjen. Her ser dere noen tall fra aldersgruppen 14-16 år, og hvis vi ser på guttene da, så det 15% som sier at de har opplevd at noen har vært slemme med dem, eller blitt mobbet på nett, mobil eller spill nå i 2018, og det samme tallet var da 10% for 2 år tilbake. Ser vi på jentene, så det da flere som har vært utsatt for utestengelse. Der det 12% i alderen 14-16 år, nå i 2018, og det tilsvarende tallet i 2016 var 8. Og vi ser at i alle aldersgrupper så det sånn at det flere gutter enn jenter som sier at de har vært utsatt for mobbing og trusler, men det flere jenter enn gutter som sier at de har vært utsatt for utestengelse. Så her kan det se ut som om tallene indikerer at det noen kjønnsforskjeller i hva slags type ubehageligheter man blir utsatt for på nett. Det kan se ut som om guttene i større grad utsettes for mer direkte mobbing, mens jentene gjør det på en mer indirekte måte. Og det stemmer vel kanskje også med det bildet og inntrykket vi har fra hvordan ting ofte foregår ute i den virkelige verden. Alle som opplever noe ubehagelig trenger jo noen å snakke med om det. Og da det ikke bra at halvparten aldri har sagt fra til noen om noe de har opplevd på nett. Dette spørsmålet, bare for ordens skyld, ble stilt til alle, ikke bare de som har opplevd noe negativt, så dette altså halvparten av 9-18-åringer som sier at de aldri har snakket med noen om noe de har opplevd på nett. Og her igjen så det flere gutter enn jenter som ikke har sagt fra. 57% av guttene har aldri meldt fra til noen om noe, og tilsvarende tall for jentene 37%. Og så det sånn at de som har snakket med noen i størst grad går til foreldre og venner, og det jo naturlig at den oppsøker de som står en nærmest. Men selv blant de yngste, der det flest som snakker med foreldrene, så det bare 3 av 10 som gjør det. Og når det gjelder andre voksenpersoner i miljøene rundt de unge, sånn som lærere og helsesøstre, andre hjelpeapparatet, så kontaktes de i liten grad ifølge tallene våre.
er som sagt naturlig at det først og fremst er foreldrene barna går til når det skjer noe ubehagelig. Og det mener også foreldrene selv. 97% sier at jo, det er naturlig at det er vi som har det største ansvaret for å beskytte barna I deres mediebruk. 72% mener at mediene har et stort ansvar gjennom å regulere bruken. Og 60% peker på skolen, mens halvparten sier at staten bør ta et ansvar for dette. Så det interessant, synes vi, at disse tallene, særlig dette med foreldreansvaret, på mange måter står I kontrast til noe av det som barn og unge selv sier I forhold til måten foreldre engasjert I deres digitale liv. Her ser dere tall på det som barna selv uttrykker I forhold til foreldrenes engasjement for de ulike tingene I deres fritid. Og da ser dere øverst her hvor mange som sier at de opplever foreldrene som svært eller ganske interessert I andre fritidsaktiviteter, altså ting som skjer ute I det virkelige liv. Og der det jo da mange som oppfatter at det foreldrene engasjert I. Og så ser dere nederst på skalaen her, så interessen betydelig lavere for hva barna gjør på spill, sosiale medier eller generelt på nett. Dette altså barnas egen opplevelse eller vurdering av deres egne foreldres engasjement. Så en ting vi kan trekke ut av dette, tror vi, at det helt nødvendig at foreldre engasjerer seg mer I barnas digitale aktiviteter. Og tar ansvaret på alvor, både for å være gode forbilder og rollemodeller, og for å være aktive rådgivere overfor ungene sine. Det bør være like naturlig å spørre barna om hvordan de har hatt det på nett I dag, som hvordan de har hatt det på fotballtrening. Men sånn det ikke I mange hjem, hvis vi skal tro det de unge selv sier. Så det også interessant å snakke litt om rollen til det profesjonelle hjelpeapparatet. Og mange av dere som her I dag jobber jo med og rundt barn I ulike sammenhenger. Og viktige ressurspersoner med en betydelig kompetanse. Og det interessant å spørre hvorfor det så få barn og unge som sier at de oppsøker noen I hjelpeapparatet med problemstillinger knyttet til ting som skjer på nett. Det fordi at de ikke klar over at det finnes noen der som kan hjelpe det? Det fordi at man ikke på de riktige arenaene? Det fordi at det ikke kunnskap nok? Eller det fordi at det ikke tillit? Det I hvert fall grunn til å spørre seg hvordan kan vi I enda større grad få også hjelpeapparatet på banen I forhold til barn og unges digitale bruk. Litt oppsummert, noen av de viktigste funnene I denne delen av rapporten for 2018. Det at halvparten av barn og unge aldri har sagt fra til noen om noe som har skjedd på nett, tenker vi det verdt å legge merke til. Og det må være også et viktig område å diskutere fremover. Hva kan gjøres for at enda flere skal si fra når de opplever noe ubehagelig? Og når vi vet at det flere gutter enn jenter som opplever mobbing, så det også et paradoks at det færre gutter som snakker om det. Så kanskje det nødvendig å se på noen ekstra tiltak rettet inn mot gutter. Og at foreldre selv mener at jo da, det vårt ansvar I hovedsak å beskytte barna, men barna opplever at foreldrene om ikke uinteressert, I hvert fall ikke alle, men lite interessert I deres digitale liv. Og så det altså en veldig liten prosent, vi snakker om sånn 1, 2, 4, 5% på de ulike rollene, som sier at de oppsøker noen I det profesjonelle hjelpeapparatet for å enten be om hjelp eller snakke om negative ting som man har opplevd digitalt.
Hva gjør vi med det? Det jo tema for diskusjonene videre fremover I dag, og det tenker jeg blir både spennende og gode diskusjoner. Ikke minst også å høre fra noen av de unge som vi har med oss her I dag, hva de tenker om disse problemstillingene. Vi har altså en utfordring I å sørge for at flere barn og unge kontakter noen voksne, enten det hjemme eller på skolen eller I andre sammenhenger, når de opplever ubehageligheter på nett. Og jeg tror at vi alle som voksne bør gå litt I oss selv og spørre oss, viser vi tilstrekkelig interesse? Vi til stede på arenaer? Tar vi tak I ting? Spør vi? Snakker vi om det? Eller det enkelt å bare la de sitte og holde på med skjermene sine, sånn at vi får gjort alt det andre som vi må gjøre? I dag så skal vi også få høre om flere som har lykkes godt med å nå fram til unge, både I uttrykk og plattform. Der helt sikker på at mange av oss har noe å lære. Og vi I Medietilsynet håper at dagen I dag kan gi oss alle både inspirasjon og nye tanker om hvordan vi kan hjelpe barn og unge best mulig med å håndtere de utfordringene og de problemene de møter I sin digitale hverdag. Sånn at det I all hovedsak blir et positivt og lærerikt sted å være. Det så viktig at vi tar barn og unge på alvor. Og når så å si alle barn og unge så mye på nett, og det en så viktig del av deres hverdag, så hviler det et stort ansvar på oss som voksne, som I et eller annet, en eller annen sammenheng har et ansvar, enten det som foreldre eller I profesjonelle sammenhenger. For alle trenger noen å snakke med når det skjer noe ubehagelig. Barn og unge skal ikke måtte være alene når de opplever noe som ikke greit. Vi som voksne både kan og må hjelpe. Og hvordan vi best kan gjøre det, skal vi snakke sammen om gjennom dagen I dag. Jeg ser frem til å høre erfaringene fra dere som står I det, og til å diskutere hvordan vi kan nærme oss disse problemstillingene sammen fremover. Så med ønske om en god dag for oss alle. Happy Safer Internet Day. Takk, Mari Velsand. Nå regner jeg med at det sikkert mange her som har mange spørsmål og lurer på hva dere skal gjøre med alle de spørsmålene dere har. I løpet av dagen så vil det komme opp en del folk og prate, og helt på slutten så skal vi også ha en sånn, hvor vi samler opp en bolk hvor dere har mulighet til å stille spørsmål. Men disse spørsmålene her skal vi prøve å gjøre på en litt digital måte. Og det ved at dere kan gå inn på menti.com. Og da det en kode der, 264545. Når dere taster den koden, så kommer dere inn på en side hvor dere kan da legge inn spørsmål. Dere trenger ikke å si noe om hvem dere ingenting, bare tast inn spørsmålene sånn som dere ønsker. Denne her kommer jeg til å snakke om flere ganger I løpet av dagen. Men det jo rett og slett for at vi skal samle det vi har. Noen av spørsmålene blir tatt opp I plenum her etterpå. Og andre skal vi prøve å få svart på en eller annen måte. Så da det bare å fyre løs. Ok. Neste person som skal opp. Det en person som har vært rimelig synlig I mediene det siste. Og har gjort seg bemerket på mange måter. Hun har vært ganske tøff I mine øyne. Hun har tatt opp temaer som mange ikke snakker om. Og hun tør å stå frem og fortelle hvor vi voksne egentlig bør være. Hun har erfaring som helsesøster på ulike videregående skoler. Og hun begynte å bruke Snap for å kommunisere med de unge. Ta vel imot Tale Maria Krohn Engvid. Eller helsesista. Skal jeg ha en sånn klikkeknapp? Hei alle sammen. Så fint å være her. Jeg har laget et foredrag jeg har laget meg egentlig et eget slagord som heter Våg å være. Det foredraget det har jeg til ungdommer. Jeg reiser rundt I landet og har foredrag til ungdomsskoler og videregående.
Jeg fant ut at jeg vil bruke det til dere her også i dag. Men da vil jeg si til dere, våg å være til stede der barn og unge er. For det livrammet er faktisk både her og på nettet. Og det var jo noen som fortalte meg en historie om at internett, det er som en fest i den mørkeste, skumleste bakgata midt på natta. Og alle de voksne har dratt fra den festen, og så er barnet en alene. Og da tenkte jeg, da skal jeg i hvert fall være der sammen med dem. Jeg begynte jo å bruke Snapchat for litt over et år siden i jobben min. Og grunnen til det var at jeg var helsesøster på hele 4 videregående skoler i Oslo. Jeg var på det meste 2 dager i uka på den ene skolen, og det var der den lappen hang på døra mi en dag. Helsesøster er jeg hver gang det er fullmåne, og rektor halter. Og det var da jeg kjente at jeg nå ikke er nok tilgjengelig for elevene, og de vet ikke helt når jeg kommer. Sånn at da tenkte jeg at jeg vil bruke Snapchat til å fortelle dem at i dag kommer jeg på skolen din. I dag kommer jeg litt senere fordi jeg skal på et kurs eller et møte. I dag kommer jeg ikke fordi barna mine er syke. Og forresten, husk å teste på klamydia. Sånn at jeg tenkte litt, det var liksom sånn jeg hadde tenkt det. Og så gikk det jo ikke sånn når det spredde seg til hele landet. Men det er nå, den uka her, så er det faktisk 1 år siden Dagsrevyen fortalte om meg for første gang. Hvordan jeg nådde, kanskje spesielt guttene ved bruk av Snapchat. Og det var da det smalt, og flere i landet begynte å følge med. Da gikk det kanskje cirka 2 uker, så fikk jeg en snap der det sto: «Hei, jeg er en mann i 40-årene, og jeg er pappa. Og jeg har følt det et par uker på Snap nå, og jeg ville bare takke deg for den jobben du gjør. Fordi at jeg har 2 jenter, og hun yngste av jentene mine, hun var et av offrene i Darkroom-saken. Og for oss i vår familie så har du blitt et eksempel på at sosiale medier kan brukes til noe positivt. Og mine jenter, de er både flau og synes det er morsomt når du kjører happy moment i stua. Sånn at det var egentlig da jeg skjønte hvor viktig den jobben min er. Og det var da jeg bestemte meg for å satse på helsesista på all fritida mi, ved siden av 100% jobb, og bygge helsesista opp. Så er det jo genialt å være inne i den telefonen der, som er på en måte en ekstra kroppsdel til oss alle, vil jeg si. Den er jo med på do og overalt. Sånn at Da har de helsesøstra si i telefonen, uansett hvor de er, om de er på skolen, om de er på bussen, om de er hjemme, så kan de velge å se storyen min når de vil. Går litt fort her. For det, i dag dette er jo, så kommer... Er han liksom hengen på etterskudd? Der. For dette er viktig. Vi som jobber med viktig, seriøs informasjon, helse og sånne ting, vi er jo tradisjonelt litt sånn gråkledd. Sånn at hvordan er det vi skal få dem til å lytte da? I den flommen og den fantastiske mangfoldet av informasjon og underholdning. Vi må jo våge å være litt annerledes, skille oss litt ut. Og det er jo disse sokkene og disse skoene som gjør at du bare tenker, oi, hvem er det her? Det var spennende. Så det er sånn jeg tenker er viktig, da, at vi også tenker litt på det når vi skal formidle noe som er viktig. Nå trykte man ikke ingenting. Hvilken vei skal jeg trykke? Oi, der ja. Helsesista snakker direkte med et enkelt språk som unge forstår, ofte om vanskelige og tabulagte temaer. Og målet er jo å gi dem kunnskap, og gi dem mot og kraft. Og så bruker jeg disse her noen emojisene, for det er på en måte det non-verbale språket. Hvis jeg bare skriver noe, uten på en måte å legge på dem, så kan de spørre meg sånn, helst er du sur? Sånn at når jeg skal gi dem liksom skikkelig power og masse kjærlighet, så må jeg legge på disse her noen emojisene. Det er faktisk veldig viktig. Så kan jeg si,
kan jeg egentlig bare kjøre I gang den her? I dag så kommer TV2 på besøk hjemme hos helsesøster, for det elevundersøkelsen viser nemlig at det kanskje enda flere av dere som føler at dere blir mobba på skolen for eksempel, og kanskje så mange som 50.000 har en opplevelse av å bli mobba, og sånn kan jo vi ikke ha det. Og da spør de, helsesøster, hva sier barn og unge om det her? Og da sier jeg, jo, det stemmer nok. Det mange som ikke har det bra på skolen. Og hva det helsesøster opptatt av? Jo, hun opptatt av gleding. At vi skal velge hvem vi vil at andre skal huske oss for. Og jeg snakket aldri om mobbing, egentlig. Første skoledag I august etter sommerferien, så fikk jeg snapp fra mange unge. Og så husker jeg en snapp der stod det sånn, ja, nå har jeg vært på skolen, og vi har vært 2 timer I dag, så har vi lært om mobbing. Så tenkte jeg, jøsse navn, har du ikke lært om mobbing I 2 timer? For du har ikke bortkastet tid. Altså, vi må jo fokusere på det vi vil ha mer av. Hvorfor skal vi lære dem om mobbing? Personlig så blir ikke jeg med på en kampanje som heter Stopp mobbing, men jeg kan bli med på en kampanje som heter Start gleding. For det jeg vil nemlig lære barn og unge hvordan de skal være mot andre. Jeg vil inspirere dem til å tenke annerledes, til å tenke hvordan kan jeg hjelpe noen eller glede noen. Jeg vil ikke sitte og lære dem om alt hva mobbing For at jeg vil snu fokuset, det sånn min tankefilosofi at jeg vil fokusere på det som jeg vil ha mer av. Og det gjelder også mobbing, og det gjelder egentlig alle ting som jeg snakket om. Så har jeg på en måte det positive tankefokuset. Og jeg kan fortelle om en snap som jeg fikk fra en gutt. Det var en gang han skrev sånn, jeg tror egentlig vi snakket om selvfølelse og hvordan vi følte oss inni oss. Og så sendte han en melding til meg der han skrev, jeg føler meg bedre når jeg mobber andre. Da får jeg en god følelse inni meg. Og så I stedet for å liksom rakke ned på han, og si det må dere finne på å gjøre, og stakkars den personen og sånn, så bare bekrefter jeg det ved å si, ja, du føler deg bedre når du trykker noe ned. Så sa han, ja. Og så sa jeg, ok, kan jeg få lov å gi deg utfordring? Og så sa han, ja. Så sa jeg, I morgen når du går på skolen, så bare prøv å gjøre et eller annet hyggelig mot noen, eller hjelp noen med noe. Og så kjenner du inni deg hvordan det kjennes. Har du lyst til det å prøve det? Ok. Og så fikk jeg tilbakemelding neste dag. Og så sa han, I dag så gjorde jeg det du sa, og føltes faktisk enda bedre. Så sånn at de må få lov til å på en måte erfare det selv, og prøve det selv, og øve seg, og de må få være med på den tankeprosessen. Så det kjempeviktig. Så fokuser på gleding. Gleding ikke mitt ord, det som heter Siri Abrahamsen, som står bak det ordet, og har jeg en side som heter gleding.no, som jeg anbefaler. Og her en snap som jeg har fått, og der står det, det så bra du sier det her. Vi hører alltid om hvordan vi ikke skal være, og hva vi ikke skal gjøre. Men jeg tenker det like så viktig at vi oppmuntrer til å være god mot andre, og at man skal ha fokus på det, allerede tidlig skolestart. Godhet dyrker glede, enda mer godhet. Og så snakker jeg om disse alvorlige tingene. Jeg kan stille dem det spørsmålet her. Hva trenger du for å klare å fortelle noen om seksuelle overgrep eller at du opplever vold hjemme? For jeg veldig opptatt av at vi skal lytte til barn og unge. Jeg snakker på en måte som gjør at de lytter, og jeg lytter til dem når de snakker. Sånn at dette jo et tema som det veldig mange tiltak I forhold til, men så ikke det så mange som blir avdekket. Så jeg tenker vi må være flinkere til å virkelig lytte til barn og unge hva de sier om det her. Det jo sånn at hver gang jeg snakker om vold og seksuelle overgrep på min story, så får jeg på en måte ganske sterke historier fra barn og unge om ting som de enten har opplevd eller ting som de opplever.
Og da mitt fokus 100% å gi dem forståelse, støtte, og så det å snakke med dem. Hvem det du kan si det her til? Hvem det som kan hjelpe deg? Hvordan kan du klare det? Og jeg har fått mange sånne tilbakemeldinger som det her i løpet av det året i fjor. Hei, du har inspirert meg til å fortelle om seksuelle overgrep. Nå blir det tatt tak i, og det er takket være det. Du hjalp meg å forstå at livet blir bedre hvis man sier ifra. Tusen takk. Du er virkelig god. Keep going. Og det er når jeg får sånne meldinger som det her, da gråter jeg. Fordi jeg blir så glad, og så blir jeg så stolt av den personen. Fordi at før så var jeg en sånn helsesøster som kunne si veldig lett, bare fortell det til en voksen du stoler på. Uten egentlig å forstå hva jeg sa. For det å be noen om å si fra om vonde hemmeligheter, det er faktisk det vanskeligste folk kan gjøre. Og vi voksne må forstå hvor vanskelig det er å si ting høyt ut av munnen med ord. Og jeg ser hvor lett det er for barn og unge å skrive det til meg på chat. Ta et bilde av foten sin, og så skriver han dem de utroligste ting. De har så stor tillit til meg, og det er så lett for dem å skrive det, og det må vi ta på alvor. Sånn at det sånn her nå, pling, pling, plong, hallo, i telefonrøret, det er helt ut. Alarmtelefonen, de må få chattetjeneste, det samme må politiet. For det jeg trenger noen å sende dem videre til. Oi. Kan du si litt om at det er mange foreldre som sier at du ikke skal sende nudes, men veldig mange gjør det, og det er vanlig. Ja, det var en snap som jeg fikk. Ja, nå sier jeg det. Dette er noe som vi må snakke om, da. Og jeg sier aldri til barn og unge, dere må ikke finne på å sende nakenbilder. Fordi at barn og unge, de er som kanskje alle andre. Hvis du gir dem et råd de ikke har bedt om, enten så lukker de øra, eller så går det inn det ene øret og ut det andre. Sånn at man må heller snakke med dem og reflektere og undre seg. Hva er det som kan være bra med å sende nakenbilder? Hva er det som kan være dumt med det? Hva om det bildet du sendte til den personen du flørte med, og for det skjønner jeg jo du har litt lyst til. Det er jo spennende. Og, du deler jo hele resten av livet ditt på bilder og film. Så. Men hva om det bildet ble spredt til alle her da? Eller kanskje alle i hele byen? Eller kanskje så mange at du vet ikke hvem som hadde sett det? Hvordan ville det være for det? At de får lov å tenke. De har ikke utviklet den evnen til å tenke konsekvens før de er 25 år, cirka. Sånn at vi må forstå at de klarer ikke alltid å forutse og tenke alt som kan skje. Og vi må snakke med dem på et direkte, enkel måte, som gjør at ikke sånn snakke om og rundt og komme med pekefinger og sånn, men virkelig snakke med dem om det. Og så må man tørre å by litt på sine egne historier. Kanskje ting man selv har gjort tabba seg ut fra da man var ung. Ok, vi hadde kanskje ikke sånne mobiltelefoner da, så vi har ikke så mye å by på akkurat der. Men vi må tørre å by litt på oss selv da. Og så må vi tørre å le litt og gruble litt sammen. Og så kanskje aller viktigst, så er det at man må si helt til slutt. Og nå har vi snakket om det her, og du tenker jo kanskje selv at det er ikke så lurt, men plutselig en dag da, så skjer det etter han, og så sender du et bilde, eller så kanskje gjør du en annen feil, eller noe dumt. Og hvis du gjør noe dumt, eller gjør en feil, så vit at det du kan komme til meg og fortelle det. Så skal jeg prøve å ikke bli sint, men jeg skal prøve å støtte deg og hjelpe deg. For det er det barn og unge sier til meg på Snap, det er at de kan godt fortelle det til politiet, at de blir presset og truet til å sende noen bilder. Men hvis de sier det til politiet, så får foreldre vite det. Og det er ikke aktuelt. Sånn at det er så mye skyld og skam, og det er liksom at foreldre skal få vite det, det er kanskje det aller, aller verste. Og da tenker jeg at da må foreldre bare si den lille setningen, pst, det lover jeg feil, alle gjør feil, jeg også har gjort dumme ting. Så bare vite at det er greit å komme til meg. Hva er det som gjør at helsesøster lykkes? Jeg legger ansvaret på meg selv i kommunikasjonen. Jeg tenker alltid, hva er det jeg må gjøre annerledes? For at det, om barn eller unge skal ville lytte til meg, eller snakke med meg.
Jeg skreddersyr kommunikasjonen til dem. Jeg veldig, veldig bevisst på språket mitt. Og jeg bryr meg ikke hva voksne folk tenker om måten jeg snakker, for jeg vil at unge skal lytte. Jeg motiverer dem til å være en bedre venn for seg selv og andre. At de skal tenke gode tanker om seg selv og ikke trykke seg selv ned. Velge å være sin egen beste venn. Og at de skal velge å være god mot andre. Også at de er god nok, akkurat sånn som de er. Jeg er veldig kreativ og skapende i måten som jeg bruker Snap. Jeg spiller skuespill, jeg viser følelser, jeg bruker musikk. Jeg tar i bruk alle virkemidler. Og så er det en sånn kjempefin, hårfin balansegang mellom min fagkunnskap og meg som person. Jeg fokuserer på muligheter fremfor begrensninger, og det fantes jo ingen retningslinjer og prosedyrer, det gjør det fremdeles ikke, for hvordan helsesøster skal bruke Snapchat i jobben sin. Sånn at det gikk jo etter sex og samfunn, som var så grei å vise med sine retningslinjer og prosedyrer for sin anonyme chat, og så kopierte jeg litt det i forhold til lovverk og sånn. Sånn at det, og bare tenke på, hvis ikke jeg hadde turt da, å satse på det her, tenk alt jeg har fått til, og alle jeg har klart å hjelpe så langt på ett år. Jeg får unge til å reflektere fremfor at det kommer med råd, som jeg har sagt. Jeg tar dem på alvor, jeg lytter til dem, og de lytter til meg, og så er de mest stemme ut ved at jeg også tar med ting som de sender meg og legger ut på story, sånn som veldig mange voksne som følger med, også politikere og mediefolk, får se det unge mener og tenker. Og det synes jeg også er veldig fint. Jeg bygger relasjoner ved at jeg åpner snapper og svarer på spørsmål. Det er noe som gjør at de knytter seg veldig til meg. Og så er det gjennom gode samarbeid som jeg har på Snapchat. Fordi at av og til så samarbeider jeg med organisasjoner, eller Stine Sofies stiftelse for eksempel, i forhold til vold og seksuelle overgrep. Og jeg mener at hvis vi er flinkere til å samarbeide og løfte hverandre opp, så når vi ut til enda flere, og da når vi kanskje målet vårt om det med å gjøre dem trygge på nettet, det med å løfte den psykiske helsa, uansett hva det er vi ønsker. Her er et organisasjon Barn og rusmisbrukere, som la ut på Facebook-siden sin for et par uker siden, der de fortalte i Fontene at de hadde 40% flere som kontaktet chattetjenesten Barsnakk i 2017. Og det som var at de 40% av dem kom ca. etter 18. desember, når jeg hadde samarbeid med dem og løftet deres chattetjeneste opp på min Snapchat. Så da sprengte kapasiteten dem i 2 dager, og så hadde de veldig gode, mange som kontaktet dem i romjula når de var åpne. Og det viser hvor viktig det er å samarbeide for å nå ut til enda flere. Jeg tenkte jeg skulle avslutte med å vise en film som Redd Barna lagde til meg da jeg vant Redd Barnas rettighetspris i august. Den er så fin, og den oppsummerer så fint det arbeidet mitt, og hvor mye det betyr for meg. Det eneste som er feil i denne filmen her, det er hvor mange som ser stormen hver dag, for det er nå godt over 40 000, men ellers så er den veldig fin. Synes dere det var tungt å stå opp i dag? Jeg synes det var skikkelig tungt. Jeg var så trøtt klokka 6 og bare, åh nei. Det er egentlig da jeg regnet at eventyret med helsesøster begynte. 3. januar. Joho, happy new year! Eller god morgen. Er det bra med dere? 2017, det skal bli et bra år. Og vi skal ikke bare sitte og vente på at det skal bli bra. Vi skal gjøre noe selv, og jeg skal hjelpe dere. Og allerede da så hadde jeg på en måte en sånn klar tanke om at nå skal jeg ta dem med på en reise der jeg skal gjøre dem sterkere inni seg. At jeg skal hjelpe dem til å bli tryggere og sterkere og jobbe med, at de skal få jobbe med selvfølelsen sin. Og at det skal skje en endring i dem ved å følge med over tid. Skravler jeg nå? Ja da. Og så gikk ikke det helt sånn som jeg hadde tenkt. Nei, da, det ble jo mye større, så det var jo ikke, jeg hadde ikke tenkt at det her skulle skje. Helsesøster er jo egentlig min drøm som jeg ikke visste jeg hadde.
At det er en drøm som plutselig bare oppstår helt av seg selv, og så får jeg sjansen til å bruke hele meg selv, da, føler jeg. Med mine kreative krefter og mitt engasjement, som på en så viktig og meningsfull måte. Hun tar opp veldig viktige ting da, som man føler at man liksom... At hun tok opp sånne ting med gråsoner og voldtekt og sånt, det synes jeg veldig, veldig fint. Fordi det er veldig utbredt forhold til det man tror. Og at du går veldig mye på det med sånne ting man gruer seg etter da, og sånn som første skoledag eller... I går så spurte jeg hvordan hadde du det på første skoledag? Hvordan var det for deg å starte igjen? Og det var mange som hadde en fin dag, men det var alt for mange som ikke hadde en fin dag. Snapchat er noe unge bruker veldig mye. Det er nok ikke så mange gutter som enten tør eller vil, eller som går til en helsesøster hvis de har noe, et eller annet de vil snakke med, eller har noe sånt. Og så er det nok lettere å sende en snap enn å komme i person, liksom. Og så er en annen ting som er veldig viktig med helsesøster, det er sånn, det står jo her på t-skjorta mi, det er happy moment. Og happy moment, det handler egentlig om disse små øyeblikkene, eller disse små stundene, at det kjennes sånn, åh, akkurat nå er det bra. Hatte på en sånn sang på Spotify som jeg spilte i bakgrunnen på snappen, og så tok jeg dansa litt og sånn. Og det var sånn som de bare catchet med en gang. Og så begynte de å sende med sine happy moment. Og det var alt mulig rart. Og så spurte jeg liksom, kan jeg få lov å legge det ut på storyen min? Og så de ba ja. Og så la jeg ut andre sine happy moment. Og det synes det er det mange som sagt, de synes det er veldig morsomt å se andre sine happy moment. For det er liksom en sånn... helsesista snakker om veldig mange vanskelige, tabubelagte, og alvorlige og seriøse ting, men sprer også veldig mye glede. Og det er derfor folk gidder å følge. At det hadde bare stått og snakket helt alvorlig om alle de tingene, så hadde ikke så mange tusen gidder følt med hver neste dag. Sånn at de føler, de får også kunnskap som jeg tror de har savnet, eller at de har savnet at en voksen person kanskje snakker om de tingene på en så enkel og ufarlig måte. Jeg tror jeg nesten må si at hun er faktisk verdens skjønneste person. Det er helt sinnssykt, så hun tar skikkelig godt vare på alle rundt seg, føler jeg. I hvert fall de elevene som har vært innom. Hun er veldig dyktig i det hun gjør, og setter, det virker som hun faktisk trives med det, noe som gjør det enda bedre, da. Jeg har jo noen av disse jentene mine fra Haltberg her borte, og de vet jo liksom hvor mye jeg bryr meg om dem.
Det er liksom mye mer enn en jobb, og jeg blir liksom rørt selv hver gang jeg ser de filmene, fordi at det er så fine ungdommer vi har da, og jeg er så glad i dem. Det er sånn her noe gjensidig kjærlighetsforhold, liksom. Også til dem som jeg aldri har møtt, på en måte, men som... det er skikkelig... Det er så fint. Så... velg hvem som du vil bli husket for, og velg å på en måte være en voksen som lytter til barn og unge, tar dem på alvor, og... våg å liksom... vær litt modig, og vis at det er ikke så farlig, og bare kast dere ut ting, og vær på nettet. Nå kommer snart helsedirektoratet med råd hvordan helsesøstre kan bruke sosiale medier, og det er jeg så glad for. Jeg trenger flere på mitt lag, og jeg trenger at vi får flere chattetjenester, som jeg kan bare sende dem videre til. Så tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha. Jeg blir så inspirert og motivert, og jeg håper at alle her og litt til, fordi at dette her streames, ikke sant? Hører og tar det med seg videre. Ja. Liten takk fra oss. Takk. Vær så god. Og vi håper at vi ser deg igjen. Ja, det er bare å se meg på telefonen. Jeg har allerede sagt, gratulerer til samene som har nasjonallag i dag! Det neste vi skal høre nå er kanskje ikke nødvendigvis på alle de sosiale mediene som vi tenker oss. Men likevel så tror jeg at det er viktig at vi husker på at selv om vi ikke er der, så skal vi tørre å snakke om det. Nå ønsker jeg Nils velkommen til scenen. Han representerer de digitale ambassadørene til Utdanningsdirektoratet. Ja, takk. Som du sa, så er ikke jeg så veldig aktiv på de sosiale medier. Men jeg synes det er veldig viktig allikevel å være opptatt av det og kunne snakke om det. Jeg er en digital dømmekraftambassadør. Jeg har vært, og jeg tenker, da Trine snakket om Guinness rekordbok og tilbake i Venstre ble startet, så tenkte jeg, jeg har jo vært med i skolen helt fra før vi hadde noe digitale verktøy. Jeg begynte i skolen i 1983 og jobbet da både på barneskole, ungdomsskole og også vært skoleleder i den perioden fram til nå for ett år siden hvor jeg startet som rådgiver i Ringerike kommune. Men så var det med digital dømmekraftambassadør. Jeg må nesten snu meg sånn, ja, da, for det er den veien det skal virke. Hvorfor digital dømmekraftambassadør? Hva var det for noe rart? Jeg var på en konferanse høsten 2016 på Gardermoen. Og der var det du bestemmer som ble presentert. Og det ble snakket om digitale dømmekraftambassadører. Og så da våren, det var i april 2017, så fikk det en mail. Der stod det, digital dømmekraftambassadør søkes til betalt oppdrag. Det var Senter for IKT som søkte om å få 4 ambassadører, digitale dømmekraftambassadører, til å reise rundt. Så stod det videre da, i den mailen. Du får en unik mulighet til å øke egen kompetanse. Du får være en ressursperson. Og bidra til at digital dømmekraft settes på agendaen, pluss å få være med på faglige samlinger og seminar. Det høres så spennende ut. Også være aktiv i et nasjonalt kompetansenettverk. Dette synes jeg hørte spennende ut. Og så var det noen forventninger som ambassadør. Og det var at jeg deltar i nettverket for de dømmekraftambassadørene, sprer informasjon om digital dømmekraft, og du bestemmer.no, og holder foredrag,
reiser rundt på skoler, snakker med foreldre, snakker med lærere. Og bidra med opplegg om digital dømmekraft. Ja, hvorfor vil jeg da søke på den jobben? Hvorfor vil jeg bli digital dømmekraftambassadør? Jo, jeg tenkte, det her, det et viktig arbeid. Og når vi da snakker om digitale ferdigheter, som det en av de grunnleggende ferdighetene i skolen, så tenker jeg at en av de viktigste delene av det med digitale ferdigheter, det å ha digital dømmekraft. Så derfor vil jeg, det her har jeg lyst til å bidra på. Og så sto det at vi ville lære mer, og det synes jeg også var veldig spennende. Jeg kan kanskje ikke så mye som jeg burde, så her kan jeg lære noe. Og så jeg glad i folk. Jeg har jobbet med folk hele min yrkesliv, så det å møte andre, se hvordan det rundt på andre skoler, se hvordan andre tenker, synes jeg var viktig. Og kanskje jeg kunne også bidra noe positivt i arbeidet med digital dømmekraft. Men så da jeg var på det kurset på Gardermoen, så fikk jeg også et diplom, og jeg synes jeg måtte gjøre meg fortjent til det diplomet der. Det fikk jo alle som var på kurs, men vi ble bare egentlig noen få. De søkte etter fire. Så ble vi tre. Og her har vi da ambassadørene. Vi tre i midten, og Margaret her i dag. Du kan jo reise deg opp, så du ser Margaret. Margaret, og så Johan som står i midten, og så det meg da. Vi tre ble da digitale dømmekraftambassadører. Så sendte IKT-senteret ut, det heter jo IKT-senteret før jul. Da sendte de ut et tilbud til alle skoler om gratis foredrag om digital dømmekraft. Og det ga, hva skal jeg si, det ga et lite trøkk på IKT-senteret. For da kom det masse spørsmål. Kan vi ikke få noen digital dømmekraftambassadører ut til å snakke om dette her? Og da ble vi fordelt på oppdrag, og jeg har da vært rundt og snakket med både barneskoler og ungdomsskoler, vært på foreldremøter, og hatt kurs med lærere, foredrag for lærere. Og det synes jeg har vært veldig, veldig, veldig spennende. For da får vi mulighet til å snakke sammen. Og det tror jeg er viktig. Viktig at vi kan snakke sammen og få noen gode samtaler om digital dømmekraft. Jeg tenker at noe av det som viktigst, det å formidle kunnskap om dette her. Fakta, så vi vet hva det vi har å forholde oss til. Vi må kunne noe og vite noe om hva slags konsekvenser har det. Hva slags konsekvenser kan det ha å sende et bilde av deg selv, som du sa, naken. Det kanskje ikke like greit. Og så tenker jeg det å få til gode spørsmål, snakke sammen, stille spørsmål, gode relasjoner viktig. Og det litt vanskelig for oss da, som digitale dømmekraftambassadører, å få noen god relasjon til de vi snakker med. Fordi vi møter dem bare en gang. Så det tenker jeg kanskje de som jobber med i skolen, lærere, har størst grunnlag for å få til gode samtaler ved å ha gode relasjoner. Men vi kan skape refleksjon sammen. Og det viktig å tenke sammen. Prøve å få en dialog om tema. Og så tenker jeg det kanskje noe av det aller viktigste som jeg når jeg ute og snakker, det at jeg litt nysgjerrig. Hva det egentlig dere driver med? Og at vi må prøve å unngå å være moraliserende når vi snakker om dette her. Det også, synes jeg veldig viktig. Jeg har vært ute da, og dette en ny ordning, for den startet jo egentlig i høst, det har snart vært et halvt år. Så det en veldig ny ordning, men jeg har vært rundt og snakket med ulike elevgrupper. Og da har det vært fra 20 elever og opp til over 100.
Og jeg tenker, hvis jeg skal gi noen råd og tanker om dette her, så det kanskje lurt at gruppa ikke for stor når den skal ut som en ambassadør. Så, for det lettere å få til de gode samtalene hvis gruppa mindre. Men jeg tenkte jeg skulle ta noen eksempler fra da jeg har vært rundt. Det aller første her var, kommer du fra politi? Det var første gangen jeg skulle ut og snakke med som var ambassadør, og jeg tenkte, her kommer en digital dømmekraftsambassadør. Det jo et flott titel. Og møtte på skolen, og der sto noen gutter og så på meg med store øyne. Og så, ja. Så spurte de, kommer du fra politi? Men visste det skulle være snakk om nettvett og sånn. Nei, sa jeg, er digital dømmekraftsambassadør. Og da så jeg liksom, åh, det var ikke så spennende. Men sånn er nå det da. Det var ikke, den ble litt skuffet. Men den her historien her synes jeg egentlig var, den var litt spesiell. Du kommer ut for litt vanskelige ting, også vanskelige spørsmål. For i Du bestemmer, og det opplegget, så det en film om en gutt som sitter og spiller og chatter med en annen. Men jeg vet ikke hvem han spiller med. Og så gjør de avtale om å møtes dagen etter og utlevere noe til hverandre. Og gutten sier til mor si at jeg i dag kommer ikke rett hjem fra skolen, for jeg skal møte en kompis. Og det viser seg jo at den kompisen som han skal møte, det er jo en mann som da har utgitt seg for å være en gutt, og spør om han ikke vil være med hjem og gå på mekkeren, som han sier da. Og så spør jeg da de her elevene. Dette var en barneskole, 4.-7. som var samlet, ganske stor gruppe. Så spør jeg, hva ville dere gjort hvis dere opplevde noe sånt? Så var det en fjerdeklassing som rakk opp handa, og så sa han, det her har jeg opplevd. Og ja, har du opplevd det? Ja, hva liksom har du opplevd? Da tenker jeg, dette her, hva får vi fram nå? Og så prøvde jeg, ja, hva gjorde du for noe da, sa jeg. Jo, jeg sa nei. Altså, jeg sa nei til møten. Ja, for du skjønner, jeg har vært på kurs med pappaen min, og da lærte vi at vi skulle si nei. Så, pustet jeg litt lettet ut. For det var jo et svar som var greit for meg da. Så er det ikke like lett bestandig for elevene. Det var en gutt som forsvant, nei, kanskje var jente, og det husker jeg ikke. Det var i hvert fall en elev som forsvant ut sammen med læreren sin, mens vi snakket om det personvern, og vi snakket om bilder, deling av bilder. Så måtte jeg spørre læreren etterpå, hva var det som skjedde? Jo, sa læreren, det ble litt vanskelig for den eleven når du snakket om dette her. Du skjønner, han bor delvis hos mamma, og delvis hos pappa, og så har de forskjellige regler. Han synes dette var veldig vanskelig når vi begynte å snakke om hva har du lov å dele og ikke dele. Hva kan du si nei til? Og da rører vi ved noe når vi ute og snakker. Og så tenker jeg, denne her synes jeg var veldig hyggelig for meg da. Fordi jeg skulle ha foreldremøte etter at jeg hadde vært og snakket med elevene. Det er jo gjerne sånn at du først er ute og snakker med elevene, og så har du foreldremøte på kvelden. Og så kom deg mor litt før foreldremøtet startet. Og så spurte jeg da, eller vi snakket litt sammen, hvordan har du hatt det på, eller hva sa datteren din eller sønnen din da kom hjem? Sånn var det vi snakket om det. Så sa det, jo, hadde veldig lyst til å komme og høre på dette her, fordi at barnet hennes hadde kommet hjem og sagt at nå, mamma, nå skjønner jeg hvorfor jeg ikke må fortelle passordet mitt til noen. Og det tenkte jeg, det var jo bra. Da har vi oppnådd noe. Så det å møte elevene, få dem til å tenke, snakke med dem, det er bra. Jeg tenker, akkurat som du sa,
at foreldre viktig. Viktig å få nå foreldregruppa, så de kan snakke med barna sine. På en god måte. Og det var vel også fra medietilsynet hvor det var snakk om at foreldre ikke var interessert. Men det viktig å få foreldre interessert til å være også til å kjenne til og kunne en del om det her. Pluss at jeg tror det viktig at lærerne blir bedre kjent med de pakkene som ligger rundt digital dømmekraft. Egne kompetansepakker på IKT-plan og opplegget rundt du bestemmer. Og jeg tenkte at jeg skulle til slutt vise noe fra du bestemmer, så dere ser hva det er. I skolen er jo digitale ferdigheter en av de grunnleggende ferdighetene, og innenfor digitale ferdigheter så er jo da digital dømmekraft en av de fire områdene som det skal jobbes med. Og digital dømmekraft, det innebefatter å bruke medier og ressurser på en forsvarlig måte, ha bevisst forhold til personvern og etisk bruk av internett. Så det er det forsvarlige, det bevisste og det etiske som kommer fram. Og dette står jo i rammeverket for grunnleggende ferdigheter. Og det er en liten sånn, hva skal vi kalle det, reklamefilm for du bestemmer. I hvert fall fortell litt om du bestemmer, som vi skal se nå. Hvordan ville det vært om noen fulgte med på alt du gjorde? Noen du aldri helt legger merke til, men som registrerer alt du sier eller gjør? Hva om denne er en annen enn den du tror? Kanskje denne ukjente synes at tingene du har gjort eller sagt bare må deles med flere? Plutselig er det flere ukjente som vet mye om deg. Når du bruker nettet, er det mange som følger med. Og som har små biter med informasjon om deg og de du deler informasjon om. I enkelte tilfeller kan det være både hyggelig og praktisk. Men alle skal ikke vite alt om deg. Derfor bør du tenke nøye gjennom hva du deler på nett. For at barn og unge skal gjøre gode og trygge valg på nett, trenger de digital dømmekraft. Dubestemmer.no er en nettressurs om personvern og nettvett. Her kan de lære om rettighetene sine og hvilke ansvar de har for seg selv og andre på nett. Du har ikke alltid kontroll over hvordan andre oppfører seg på nett. Men du kan i mange situasjoner velge hva du selv gjør. Du bestemmer. Du kan lese mer om personvern og nettvett på dubestemmer.no. Her er jo da nettsida til du bestemmer, hvor vi da har opplegg for barnehagebarn, yngre barn. Så er det da for barneskolealder, 9-13 år. Så er det da for ungdomsskole og videregående, 13-18, pluss at det også ligger noe for voksne, hefter og filmer. Vi ser jo da at det er noen områder som går igjen. Det er for barnes- og ungdomsskole så er det jo personvern, sosialt på nett og uønskede hendelser. Så er det forskjellen at på barnetrinnet så snakker jeg litt om kildekritikk, mens på ungdomstrinnet og videregående er det med digitale spor. Det er de områdene som du bestemmer tar opp. Jeg synes den nettressursen er veldig fin å jobbe med og gi masse gode tips. Da tenkte jeg bare skulle oppsummere hva jeg tenker digital dømmekraft er. Sagt på en annen måte, sånn som jeg tenker det. Det å ha digital dømmekraft, det handler om kritisk tenkning og dømmekraft. Kombinert med tilstrekkelig kunnskap om teknologi og jus. Du må også ha noe greie på regler. Hva er det som er greit? Men det kan jo sammenfattes i ett ord. Om du er på nett eller om du møter mennesker, så ønsker du jo å møte mennesker som du kan si har dannelse. Det er jo det samme på nett som når vi møter hverandre sånn face to face. Det var det jeg hadde tenkt jeg skulle si. Jeg vet ikke om jeg er innenfor tida, men takk for meg.
fint å se at det finnes utrolig mange ressurser der, og at vi har egentlig både I sosiale medier, men også at man kan møte noen på skolen. Og det tror jeg viktig, fordi skolen jo den arena hvor alle barn og unge og der har vi også muligheten til å treffe foreldre, som vi har vært inne på flere ganger. Takk skal du ha. Takk. Nå ser jeg han klar. Den neste mann som kommer på, han miljøarbeider. Jeg har fått vite at han en moderne miljøarbeider. Han jobber på Asker videregående skole, og han møter elevene og aktiv I sosiale medier. Og nå skal dere få lov til å få vite hvordan han gjør det på sin måte. Takk, ja, takk for det. Jeg heter Tommy. Om Facebook-siden kommer opp. Der, ja. Jeg heter Tommy. Jeg utdannet barnevernspedagog. Jeg jobbet med barn og ungdom siden 1995. Jeg jobbet I langtidspsykiatrien for barn og ungdom. Jeg jobbet I akuttpsykiatrien med psykotiske og suicidale ungdommer. Jeg jobbet 5 år på SFO. Jeg var den første og stort sett eneste mannen som jobbet på støttesenteret mot incest I Oslo. Jeg har vært I barnevernet. Jeg har vært avlaster. I 2015 så ble det bestemt at alle videregående skolene I Akershus fylkeskommune skulle ha miljøarbeider. Som et ledd I å prøve å forebygge eller prøve å få tak I en del ting, for det ikke alltid at helsesøsteren på plass, akkurat som Tale sa I stad, og det ikke alle som tør å gå til helsesøster heller. Lang historie kort, så ble det meg, og jeg begynte der høsten 2015 på Asker VGS da. Når jeg begynte der, så tenkte jeg, hvordan skal jeg klare å skape eller få til noen ting som helst? Asker består av 680 elever, og I Asker så det 3 videregående skoler. Det Asker, Nesbru og Bleiker, og de veldig forskjellige. Asker en veldig introvert skole, I form av at de tør ikke alltid fortelle ting og tar ting inn kontra Nesbru da. Nå vet jeg ikke om noen fra Asker, men Nesbru en veldig ekstrovert skole. Det mye bi for slossing og sånne ting. Men Asker har ikke den problematikken. Så jeg tenkte, hvordan skal jeg på en måte klare å få til noe som helst med 680 elever? Det ikke bare for meg å komme inn og bare tenke at jeg skal klare å etablere tillit eller skape noe som helst. Så I starten så var jeg veldig rådløs, og jeg skjønte ikke helt hva jeg holdt på med egentlig. Og når jeg var på intervju, så sa rektor, liker du på en måte å ikke ha struktur? Og så sa jeg, vet du hva, det perfekt, for jeg hater struktur. Det det verste jeg vet. Og jeg liker å på en måte, skape min egen plass og bare finne på egne ting. Så sa rektor, kjempefint, da kan du begynne. Så da fikk jeg lov å starte der da. Og så tenkte jeg som sagt at hvordan skal jeg få til det her? Så I starten så gikk jeg bare rundt og prøvde å hilse og si masse dumme ting, og ingenting funket. Så jeg skjønte vel fort at jeg må klare å etablere meg inn i de etablerte gruppene som på skolen. Og en av de gruppene var blant annet revy. Asker har en egen revy som 100% elevstyrt. De lærer ikke inn folk og sånne ting. Så jeg ble med på, det, eller ikke som en skuespiller. Jeg bare var med for å sitte og se på. Så jeg ble med på alle auditions, og skuespill-auditions, og dans-auditions, og band-auditions, bare for å bli kjent med alle elevene. Og så var jeg også sammen med elevrådet. Jeg var med på alle møter og prøvde å hjelpe dem. Og når jeg var med på blant annet elevrådet, så spurte de meg, har du taushetsplikt, eller kan du fortelle videre hva vi forteller til deg? Og så sa jeg, ja, det kommer litt an på hva dere snakker om, på en måte. Fordi det ikke alt som på en måte, elevene sier, som jeg tenker nødvendig å fortelle videre, mens noen ting må man fortelle videre. Og det vet sikkert hva det handler om. Og det noen ting jeg kommer til å si I løpet av de 20 minuttene jeg har, eller sånt, som sikkert høres veldig sånn, selvfølgelig ut, men jeg vet at det ikke alle voksne som klarer å etterkomme de tingene, eller klarer å følge de tingene. Og det har jeg opplevd veldig mange ganger på skolen, at elevene de tør ikke å si fra til lærer, og de tør ikke å si fra til helsesøster, Og det ikke fordi helsesøster på skolen var noe dårlig, hun superflink, men nå hun bare 4 dager, og så hun på en måte veldig formell. Og det tenker jeg det må være for hennes rolle, men min rolle veldig uformell, og det å gå rundt og være til stede for elevene som et veldig lavt tilbud til elevene. Da. Så jeg ble med I revyen, og jeg ble med I elevrådet, og jeg slang meg på russen, og det gjorde at jeg ble kjent med veldig mange på veldig kort tid. Så I løpet av kanskje et halvt år så kunne jeg kanskje navnet på 500 av de 680 elevene. Og det, sånn det egentlig ennå. Og det synes jeg ganske morsomt, fordi når elevene spør meg, hvordan vet du hva jeg heter?
Altså, det ikke så vanskelig. Det bare å spørre hva du heter, og så bare husker man det, på en måte. Det ikke noe verre enn det. Og jeg trenger ikke å bry meg om karakterer, eller vurderinger, eller... Altså, det ikke så viktig for meg, og det sier jeg til eleven, at vet du hva, jeg ikke for å bedømme deg på noen som helst måte, og jeg blåser rundt for en to eller sekser, for det ikke viktig for meg. Og det synes de egentlig ganske godt å høre, for de trenger noen voksne på den skolen som ikke så ekstremt formelle, og de vet at hvis de går til en lærer, så vet de at den læreren har alltid den der, vi skal få den femmeren eller sekseren, eller man skal få bra i orden, eller noe sånt. Ja, så etter, i februar 2016, da det har vært der 7 måneder, så tenkte jeg, jeg må nå elevene, for at det står at jeg er en moderne miljøarbeider, men jeg har bare den telefonen her. Og det er en gammel Nokia som jeg har hatt i 12 år. Jeg har ikke noe Insta eller Snapchat eller noen ting som helst. Jeg har Snake da, det kult. Så jeg tenkte at jeg må nå elevene, de må klare å nå meg, enten jeg bare går rundt, for jeg går veldig mye rundt. Jeg går rundt hver dag overalt, jeg går i klasserommet. Jeg er veldig, veldig synlig på veldig mange områder, men jeg tenkte at de som på en måte ikke kommer på skolen alltid, og de som ikke alltid ser meg eller jeg ser de, så må jeg finne en annen måte å kommunisere på. Så jeg lagde Facebook da. Så jeg lagde en Facebook-side her, som heter Tommy Miljø Askevege, så det er ikke min private, jeg har to forskjellige. Dette er på en måte min jobb Facebook, og så er jeg en privat. Og da bestemte jeg veldig fort at jeg skal bli venn med alle elevene som vil bli venn med meg, men de får ikke lov å bli venn med min private, og ingen av mine venner som jeg har, de får ikke lov å bli venn med meg på min jobb Facebook. Og denne er jo en åpen profil, og alle elevene vet at, de vet ikke at jeg skal vise ting, men de har sagt ja til de tingene jeg skal vise. Det er viktig å si noe om. Så ikke noen lurer på det. Og det bildet der som er øverst, hvert år så er det revyen, og da pleier jeg å samle på en måte danserne og skuespillerne og revysjefene til et sånt fellesbilde, og det synes jeg egentlig er veldig koselig. Så jeg lagde en Facebook-sida, bare for å nå ut, og da i den prosessen, så jeg har et sånt kjempelite kontor på 6 kvadratmeter, og så har jeg en sånn liten forgang, hvor jeg har malt et slags tre og noen skyer i taket og sånne ting. Og det sånn 6-7 kvadratmeter. Og da har jeg prøvd... Jeg begynte å invitere elevene til teselskap, og da plutselig så var det 150 stykker som drikket te. Og da tenkte jeg, shit, hva gjør vi nå, liksom? 150 stykker. Men det funket veldig, veldig bra, og som skolen har 680, så snakket alle om det. Alle på skolen snakker om de teselskapene, selv om de kanskje ikke har kommet eller sånt. Så det ble virkelig bare skape en sosial arena for elevene på tvers av trinn, da. Fordi alle videregående skolene, i hvert fall Asker, har et hierarki, på godt og vondt, og handler blant annet om å, for min del, å prøve å skape et eller annet mellom disse grupperingene og lage noe bra mellom alle, og revyen er et godt eksempel på det. At det er første til tredje trinn, og alle kan være med, eller de som på en måte får bli med da. Så jeg skapte den, og så la jeg jo sånn, så nå er det snart T-tid. Og når jeg la ut den første T-tid-invitasjonen, så inviterte jeg kanskje 50 stykker. Og så kom min elev bort og sa til meg, du vet ikke hva du har gjort, du Tommy. Du skjønner ikke hva du har gjort. Hele skolen snakker om det. Alle kommer til å komme. Og så tenkte jeg, ja, ok, men det, jeg tar den utfordringen av 12 kvadrat. Vi ikke bare kjører på. Og så kom det 150 stykker, og det ble jo supersuksess og veldig, veldig gøy. Og det gikk veldig, veldig bra. Og så prøver jeg å ha 6 stykker i året. Og elevene vil jo ha det en gang i uka, fordi de gjør alt for å slippe unna disse timene, selvfølgelig. Men det kan jeg ikke. Jeg tenkte på en liten sånn tale sa han om, at ting er så, på videregående, ting er så utrolig seriøst alltid, og det er mange som sliter med veldig mange ting. Og jeg har vært med å avdekke på Asker flere seksuologgrep, også fordi jeg jobbet med det, og jeg vet veldig godt hva jeg skal se etter, og hva jeg skal spørre etter, og jeg er ikke redd for å spørre på noen som helst måte, og det er lettere for de elevene å komme til meg enn helsesøster noen ganger, fordi jeg er så lite formell og trenger ikke å skrive ned alt, selv om de vet at jeg skal henvise videre og sånne ting som det, så står de på døra og banker på, og det er ikke så lenge siden nå i august da. Og det er det som er morsomt når du på en måte klarer å skape noe som jeg vet at jeg har gjort, det er at ryktet går, rett og slett, så jeg blir sånn halvkjendis i Asker, selv om jeg ikke har bedt om det, og ryktet går ned til de som går i 10. klasse. Så i august da, så satt det en gutt utenfor døra mi og grein.
Og så spurte han om vi kunne snakke sammen, og så sa jeg, ja, ja, selvfølgelig, bare kom inn du. Og så sa jeg, heter Tommy. Ja, jeg vet det, sa han. Og det sier mye om på en måte hva elevene snakker om, for de snakker om det i alle retninger og bauer og kanter på en måte. Og det synes jeg bare veldig godt. Og jeg har to, jeg skal fortelle to historier på det. For å si noe om omfanget, for det ikke bare de 680 elevene som på en måte vet hvem jeg det er folk på de andre videregående skolene også, som ikke har bedt om det, det har bare blitt sånn egentlig. Men i alle fall, jeg har akkurat flyttet til et hus for et år siden, og når man flytter i hus, det som bor i hus vet at da får man alltid folk på døra, for at de skal selge dere ting og sånne ting. Og da stod en ung gutt på døra, og han hadde lyst til å selge meg Get. Og så ville han ikke gå da, og så sier jeg, men vet du hva, kan du ikke bare sende meg en mail? Ja, greit, jeg kan sende deg en mail på tilbud. Og så begynte jeg å liste opp mot jobbadressen min, og så sier jeg, Tommy, og så sier han, er du han der Tommy miljøarbeider? Og jeg bare, ja, hvem er du? Nei, jeg går på Nesbru. Vi snakker om deg. Og jeg bare, ok, greit. Og så er det sånn at jeg har to barn på 7 og 11 år, og det å gå rundt i Asker, da er det mye klemming og hilsing og kosing. Ikke bare med de elevene som går nå, men de som gikk ut for 2 år siden. Og mine barn, de skjønner jo på en måte ikke omfanget av det, og det skjønner jeg veldig godt, for at de ser bare pappa gå rundt, og så er det 10 ungdommer som skal klemme og kose. Så da datteren min på 7 da, hun i høst, vi gikk, hadde gått i Asker en lørdag, og så var det kanskje 10 ungdommer som kom bort til meg for en klem, og så sier hun, pappa, det er helt magi. Hva er det som skjer? Og så sier jeg bare, jeg vet ikke selv egentlig. Rett og slett, det bare er sånn. Men tilbake til det med på en måte å ha litt ting er så seriøst. Så jeg bestemte meg for å tulle med meg selv da, og alle vet at jeg går alltid i svarte klær og skalla og tuller med at jeg er satanist og sånne ting, og det synes jeg er veldig, veldig morsomt. Og så kan vi le av det. Og så tenkte jeg, jeg må lage et eller annet, eller jeg må finne på noe annet enn å bare legge ut disse T-bildene og disse fellesbildene av revyen. Så jeg lagde noen sånne små, korte filmer. Jeg tenkte jeg skulle vise noen av de, før jeg forteller noen av utfordringene jeg har med å være den voksne. Så dere, jeg må bare scrolle litt. Ja, og den første filmen jeg lagde, det var den syklefilmen der. Det er bare for å finne på noe annet, dere ser den. Den lagde jeg på forsommeren, og det var tenkte jeg, jeg må bare finne på noe. Og det var når elevene hadde sluttet på skolen, så la jeg ut den filmen, tenkte jeg, jeg må bare gjøre noe gøy. Den ble jo en ganske bra suksess, rett og slett. Bare å sykle rundt, og den kombisykkelen er også veldig morsom da. Så jeg lagde den først. Og så tenkte jeg, jeg må finne på noe annet, så da lagde jeg den filmen her. Nå går det fort der. Dere får bare tåle at det går sånn. Så lagde jeg den her. Jeg er klar, er du, Tommy Miljøarbeider. Ja. Så jeg lagde den da. Og den for den trente øye kan jo se at det ikke er meg som slår hjul, men det er en annen historie. Og så lagde jeg en til. Skru på lyden sånn. Hjelp! Jeg kjøpte et deres plante! Hei, jeg er Tommy. Jeg er miljøarbeideren her. Det er jeg som er Tommy miljøarbeider her. Og jeg er ikke redd for kjøttet med planter! Ja, og så lagde jeg en til da, bare for å leke, bare for å vise at ting må ikke være så ekstremt seriøst alt, og voksne må tåle å tulle litt. Ja, det er viktig og viktig det altså. Så lagde jeg den her da. Dab! På den så står det Tommy Miljøarbeider, og da hadde elevene vært, vi hadde hvert år så sånn foredrag på skolen i forhold til internasjonal dag, og da fikk jeg med meg 200 elever til å sitte og vente på meg til dem, så jeg filmet den siste greia der. Og da satt de og ventet. Og her er det noen T-bilder. Men så laget jeg en siste film da.
Og det den her. Den Oi. Den bor der. Oi. Ikke så lett. Dette Facebook-greiene. Dette den siste jeg la ut, og den... Nå ikke jeg så opptatt av likes og sånne ting, for det ikke så viktig, men jeg vet at det den filmen som har fått mest... Den de har snakket mest om, og det skjønner jeg veldig godt. Hei! Du kjenner kanskje meg fra filmer som hvor jeg sykler rundt bordet, eller slår hjul i kantina, eller blir spist av kjøttete planter. Men det som er veldig, veldig viktig på denne skolen her, det å drikke te. Te! Hei! Ja. Jeg logger av, så ikke noen elever driver og tekster meg, og så spør om de kan komme og snakke med disse. Ja, bla bla. Men i hvert fall så lagde de filmene da. Og det ble jo en veldig morsom greie, for at de går og venter på nye filmer, så vi driver og planlegger nye ting, og så har jeg spurt om elever, og hver må de si ja med en gang, og det er jo kjempemorsomt. Noen av utfordringene mine som miljøarbeider på en videregående skole er skille mellom det å være voksen, på en måte sette de grensene og beholde tilliten til elevene. Det ikke så lett alltid, og jeg har falt i fella sikkert mer enn en gang, eller gryta, som vi sier på skolen. Fordi at når jeg har jo klart å bygge opp måte, tilliten til elevene, og de snakker om meg til andre, og de sier at det kan ikke gå til Tom i stedet for helsesøster, for det er lettere å snakke med han, eller sånne ting som det. Og så vet jeg altså det at hvis at jeg på en måte begynner å sladre eller fortelle om alt mulig jeg får vite, da slutter elevene å komme til meg. Så det gjelder på en måte å holde tunga rett i munnen da. Og det er ikke så lett alltid å vite på en måte hva jeg skal gå videre med og ikke, nettopp fordi at jeg vet at tilliten går så utrolig fort bort. Det har tatt meg 2,5 år å bygge opp det jeg har nå, og det tar meg 5 minutter så er det borte. Så det tenker jeg på hver dag rett og slett. Og det er ikke så lett alltid for meg å vite hvordan jeg skal gjøre ting, og jeg ikke daglig, men i hvert fall 2 ganger i uka, så kommer elever til meg og klager på lærerne. De er ikke fornøyd med ditt, og de er ikke fornøyd med datt. Og så prøver jeg å hjelpe elevene å forstå på en måte, hva er det du klager på? Er det karakteren du ikke er fornøyd med, eller er det på en måte oppførselen til læreren? Og så må jeg også bare være veldig nøye på hva jeg kan hjelpe dem med, for jeg kan ikke hjelpe dem med å få den 5 eller 6-eren. Men hvis på en måte læreren oppfører seg dårlig, eller sier dårlige ting, eller sier ting i klasserommet som jeg tenker at det hører ikke hjemme, da kan jeg på en måte gå videre med det. Så det er en sånn viktig forskjell da. Å få de til å forstå det. Og så er det ting de forteller meg, og jeg pleier å si, hadde jeg fortalt alt jeg visste om Aske videregående skolen, så hadde den implodert på sekundene, rett og slett. Fordi elevene forteller meg alt, nei, ikke alt, men veldig, veldig mange ting, og de viser meg veldig mange ting, så jeg har egentlig ikke behov for å være på Snapchat eller Instagram, for at jeg kan sitte i kantina og skal si, vi har fått fest i går, vil du se bildene, eller? Jeg bare, ja, selvfølgelig vil jeg det. Og så får jeg på en måte se bilder som de viser meg, og så kan vi snakke om det, hvordan det er, på en måte, de bildene de har tatt, i ulike retninger og variasjoner, og om det er bra eller ikke, på en måte. Og så kan det gå en uke, og så er det en av de som har, på en måte, har bursdag, og så legger du ut de bildene på Facebook, og så tenker jeg, hvorfor i all verden gjør dere det? Og så kan vi snakke om det. Så de er veldig flinke til å vise meg ting og fortelle meg ting på hvordan på en måte, livet er som elev, da, eller som på en måte, ungdom. Selv om jeg ikke har tilgang til disse tingene, for jeg har den steinaldermobilen min. Som bare kan ta imot sms og telefon. Men det gjør egentlig ikke noe, for jeg får tilgang til så mye. Og de vet veldig godt at de tingene de forteller meg, de blir værende hos meg. Med mindre ikke det er noe veldig alvorlig selvfølgelig, sånn som overgrep eller vold eller gjentagende bruk av rus eller altså hasj eller marihuana og sånne ting. For alle skoler har jo et rusproblem. Så det vet de veldig, veldig godt. Og det som er morsomt er at når, eller ikke morsomt, men det er bra, da, når du kan gå rundt og snakke med dem, så er det er så mye tillit som de kan vise. Og det tenker jeg er nok noe av det viktigste jeg gjør, å vise tilbake, ved å ikke nødvendigvis fortelle alle ting videre. Så dere skulle egentlig bare visst hva jeg vet om ungdomskulturen, egentlig. Ja. Og så er det forhold til det når jeg får jo ofte besøk av lærere også, som sier at, vet du hva, nå Berit sliter i timen. Kan ikke du snakke med Berit, for eksempel? Ja, så kan jeg spørre, men kan dere ikke sende henne til helsesøster da? Så sier hun, nei, vi kan ikke det, fordi hun vil ikke gå til helsesøster. For jeg har snakket med Berit, og hun vil ikke snakke med helsesøster.
Og så kan jeg spørre, men kan du ikke snakke med deg da? Nei, hun vil ikke snakke med meg, for at hun, Berit vet at det en vurdering neste uke, så hun vil ikke snakke med meg. Så hun vil snakke med deg i stedet for. Ok, da ordner vi det rett og slett. Så da kan jeg for eksempel enten sende en Facebook-melding og spørre om Berit vil komme, eller så kan jeg plukke opp Berit i gangen og spørre om hun har lyst til å komme, og så gjør det. Og det ingen av elevene som reagerer på om jeg henter ut elever av klasserommet, eller om jeg stopper opp i gangen og spør ting. Nå så det ingen som reagerer på det hele tatt, så jeg kan gå inn i klasserom når som helst, i hvilken som helst time og bare si, vet du hva, kan jeg låne Berit i 5 minutter? Så sier læreren, ja, vær så god. Og ingen elever på en måte reagerer på det. Eller hvis en elev på en måte har hatt det veldig tøft, og vi vet at den eleven ikke kan gå tilbake til timen, så kan jeg gå, så er det jeg som må gå og hente tinga i klasserommet. Og det ingen av de andre elevene som spør hvorfor det er, hvorfor på en måte jeg henter de tinga, fordi de vet at den eleven blir ivaretatt. Da. Så det er en veldig stor fordel på å ha den friheten. Når ingen reagerer på en negativ måte. Og så har det vært litt sånn vanskelig i forhold til lærerne, for at de mener at jeg skal være på dem sin side hele tiden. Så jeg har fått litt kjeft. Eller ikke bare litt, men jeg har fått mye kjeft. For at, ja, men er ikke du på vår side da, Tommy? Du skal jo på en måte passe på oss også. Og da kan jeg si, nei, det funker ikke helt sånn, fordi at jeg er her for elevenes skyld, og jeg er ansatt for å på en måte forebygge og hjelpe de å være dette lavterskelbruddet i forhold til helsesøster også. Være til stede for elevene, så jeg er ikke på en måte på lærernes side. Jeg kan ikke være på lærernes side, jeg må være på elevenes side. Selv om jeg må sette grenser og si fra til elevene, når de surrer seg bort i masse idiotting, sånn som å legge ting på Facebook og bilder, og ruser seg på skolen, og selvfølgelig må jeg si fra om det. Men jeg er ikke på lærernes side, og det har tatt litt tid for lærerne på en måte å forstå, da, at det er sånn det er. Så nå etter 2,5 år, så må jeg si at det er ganske bra, egentlig. På hvordan det der er. Og det banker elever på døra mi hele tiden, og enten så skal de ha en kopp te, eller så skal de bare snakke om en eller annen fotballkamp, eller et eller annet spill, eller at det har skjedd noe. Og de vet at de kan snakke med meg om alt mulig, egentlig. Jeg må ikke høre om alt det verste driten jeg har opplevd. Jeg kan snakke om sola, eller den der Arsenal-overgangen, eller My Little Pony, eller vet ikke helt hva de er opptatt av. Alt mulig, egentlig, og det vet de veldig, veldig godt. Og bare det går rundt i gangen i kantina når det er storefri fra 11:30 til 12:15, det er en så stor heifest. Og det er veldig koselig å gå rundt og si hei til alle elevene, og si hei til den og hei til den, og så kan de si hei tilbake, og så kan de spørre meg om jeg vil sitte og spise dem i kantina. Det er egentlig bare veldig koselig, rett og slett. Egentlig så hadde jeg tenkt å åpne for spørsmål, men du sa at man skulle vente, var ikke det du sa? Så vi driter i det, eller? Ja. Ja, jeg tror egentlig det var det, ja. Vi sier at det var det. Dere kan spørre meg hvis det noe du lurer på en eller blablabla. Ja, blablabla. Ja. Tusen takk for meg. Tusen takk, Tommy. Altså, hvis dere har spørsmål til Tommy, så skal han faktisk sitte da på den siste økta. Så da skal du også få muligheten til å få svare også. Du skal også få en liten gave fra oss. Tusen takk. Vær så god. Og han er her hele dagen, så jeg regner også med at dere kan hukke tak i han i lunsjen også. Ja. Mm. Bra, tusen takk. Ja, bare sånn for å minne om Menti her, bare å bruke den. Takk til Tale, Nils og Tommy for at de har delt dere måte å snakke med barn og unge på. Det synes jeg er bare så utrolig inspirerende, og jeg håper at dere som er her og følger med der borte, ute i verden, et eller annet sted, at dere blir litt inspirert og kan ta med dette her inn i deres hverdag. For det er så mange måter å møte og snakke om det som skjer på nett med barn og unge. Det er ikke ofte jeg er et sted hvor vi er litt tidlig ute, for å si det sånn, når jeg er på konferanser. Men nå er det sånn at vi er ja, litt før tiden, så lunsjen den står på utsiden. Det er noe spennende. Mm. Sikkert veldig godt også. Prøvde jeg å se. Ja. Det er på utsiden, så vil dere også se ulike stands, hvor dere kan gå og besøke noen. Det er sikkert litt materiell dere kan ta med. Det er det også inne på det ene rommet, som heter frivillighet. Der vil dere også se noen. Så jeg håper at dere benytter lunsjpausen til å prate sammen, prate med fagpersoner som er rundt omkring her, og så starter vi et kvarter før, kan vi si 12:15?
Er det greit? Fint. Vi starter akkurat. Takk.